Da skal vi på tur. Helgatur. Og Elvis har fått meg med på at vi skal forhold til Grong. Grong var i sin tid en av landets største kommuner, og favnet da både Høylandet, Namsskogan og Røyrvik. Grong er en skogbrukskommune, men i og med at de fleste av oss bare er moderat interessert i trevirke, vil nok friluftsliv være det vi assosierer kommunen med, og framfor alt laksefiske i Namsen. Men nå henger fiskstengeren i bua, og vi skal besøke vintersportstedet Grong. Macho man. Så der, det gikk jo fint. Men det finnes jo større utfordringer også da, for oss som vil ha det. Jeg har varmestua. Ja, fint. Det er Lars som skal ha noe mat. Sånn pizza-meny til meg, og så noe indrefilet, jeg tenkte en Elvis. Elvis. Ja, den Dvergsnås her. Ja, fint. 10 minutter. Takk skal du ha. Bra. Da blir det mat, Elvis. Elvis og jeg. Vi ringte maten varm, vi. Men selvfølgelig, noen steiker seg pøls på grillen, og noen har kanskje med seg termos og matpakke. Oi, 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 nå var det godt med mat og kaffe. Tiden den flyr når det er oppe i bakken her. Og så blir den litt sliten også. Søren, nå tror du ikke jeg glemte å snøbrette da? For den som har det med, er det gode muligheter i hvert fall for å få brukt det. Hei gutter! Hei! Tidssiktig kledd for renning i alpinbakken her. Ja. Hvem er du? Adrian. Ja. Går på Namdals folkeskole. Namdals folkeskole. Ja. Hvordan linje da? Freeway. Oh yeah! Så da er det stort sett brett og ski da? Ja, det går i mest. Kompisen din da? Jeg er Hia. Ja? Jeg har også gått til Namdals folkeskole. Men du er fra? Kanada. Kanada? Som du ser så har jeg kledd meg for en flott dag i Grong skisenter. Har du noen utfordringer i meg? Ganske erfaren skiløper også. Ja, jeg kan jo skille litt i parken. Ja. Jeg har litt bokser og rail. Bokser? Og hopp og... Ja, men jeg ser jo. Thank you.
Det er bra med overnattingsmuligheter I Grong. Du kan leie deg leilighet like ved bakken, eller du kan overnatte her ved Heia Gjestegård, som vi gjorde. Her har de egne rom, som tilrettelagt for dem som har hund, så Elvis ble veldig glad. Namsentunet også en mulighet, og ellers så finner han jo alt på nett nå. Ja, Elvis, det var første dagen oppe I Grong ferdig. Hæ? Hvordan var det? Jeg synes du var kjempeflink at du har sittet på armene mine rent I bakken her, altså. Utrolig. Hæ? Ja, moro da. Hva gjør vi I moro? Jeg tror vi tar bortover ski I moro. Bortover ski. Ja. Med kaffe og quick lunch og appelsin. Løssnøkjøring viktig for mange. På ski eller med brett. Men ærlig talt, det ble mye nedover ski I går. Her fra Heia Gjestegård kan en gå på bortover ski I alle retninger og I all slags terreng. Mulighetene upåklagelige. Ja, kom igjen. Ja, kom igjen da. Hei. Ja. Ja, kom igjen. Så herlig da, vet du. Å, herlighet. Det var litt mer vind på fjellet, men fantastisk lær. Hei! Nå skal vi ta oss en kaffetår snart. Å, kom igjen. Ja, kom igjen. Ja, ja nå har vi gått I 4 mil, så nå orsker ikke han her lenger. Jeg prater litt. Nei, men du ser at fallen går igjen, så det går bra. Ja, da vi må tørre å gå litt på tur, vet du, når det det fleste horn I kaféen. Kom igjen!